Jeg liker at jeg ser at det jeg har gjort ser tilfeldig ut, men jeg vet hvor mye det ligger bak det. Jeg liker å jobbe veldig spontant. Jeg liker ikke å planlegge antrekkene mine. At jeg liksom, jeg vet hvor mye jeg har stått og fiklet med den lille kragen der, men det ser allikevel ut som den bare kastet på. Og derfor synes jeg også det er vanskelig å definere stilen min, fordi jeg jobber så i nuet da.